Hei, Dag fra Team Colibri. Jeg sitter her med en av de store nyhetene på Ecolod-markedet i 2020. Vi har vært så heldige at vi har fått låne en Lawrence Hook Reveal. Dette er den nye innstegsmodellen til Lawrence som erstatter Hook 2, som har vært på markedet en stund. Jeg tenkte vi skulle ta en unboxing, som det heter på fint. Vi ser hva som er oppe i esken, så snakker vi litt om funksjoner, og så litt om montering, før vi er klare til å ta den ut på vannet. Det første som møter oss når vi åpner esken er skjermen. Lawrence har valgt å gå for 3 skjermstørrelser på Hook Reveal. Det finnes en 5-tom, en 7-tom som jeg sitter med her, og en 9-toms variant. De har valgt å gå bort fra 12-tom som det største alternativet. Det kan ha noe med at en 12-toms skjerm fort blir så dyr at det kan lønne seg å se på neste nivå, altså Elite TI2, for ikke så veldig mye mer penger. Jeg regner nesten med at 7-tommen som vi sitter med her er den som vil passe de fleste best, både med tanke på bruk og med tanke på penger. Lawrence har valgt å gå for knapper, ikke touch på den rimeligste modellen. Vi har jo brukt knapper i lang tid på Ecolod, og det fungerer godt. Selv med våte hender og med handsker så er det sjelden noe problem med handsker og knapper. Videre finner vi monteringsbøylen. Vi finner strømkabel og sikring, den må med. Vi har festebrakett for Ecolod-giver. Og så har vi Ecolod-giveren. Hook Reveal leveres med 3 forskjellige Ecolod-givervalg. Du kan velge med trippelshot, en 3-i-1-giver som gir deg både tradisjonelt 2D Ecolod. Du får downscan, altså skanne Ecolod nedover. I tillegg til sidescan, som altså blir skannende Ecolod ut til siden. Egner seg på relativt grunt vann, ferskvann, og langs kysten. Den finnes også med en 83-200 kHz giver som egner seg for de som liker trolling, litt dypere innsjøer og også mer kystnært bruk. Og så finnes det en 50-200 kHz giver som er den vi har fått utlevert her. Og dette er kanskje den mest spennende av dem, for den skal jo henge med på store dyp også. Vi har sniktestet en annen enhet, så vidt det er i Oslofjorden, og vi er imponert over hvor godt denne 50-200 kHz-giveren henger med. Og dette kan fort bli en bestselger i Norge for de som har behov for å finne fisk på større dyp i norske fjorder. Strømkabelen på Hook Reveal er litt annerledes enn det vi har sett på de andre modellene. Det er en kabel som den dyttes bare inn. Du må line den opp godt så du treffer ordentlig, og så skal den dyttes helt inn. Det blir en god, fin, tight kobling. Akkurat det vi trenger, men det er en annen patent, og fungerer godt så lenge vi er nøye med å få linet opp og få trykket den ordentlig inn. Så da skal vi ta en kikk på kobling. Vi får mye spørsmål om det på bloggen. Det ser jo sånn ut når du tar den ut av esken. Det er ikke så lett å komme seg videre derfra til et batteri. Vi får en del spørsmål om Ecolod som starter når man starter på nytt, skrur seg av og starter på nytt når du starter påhengsmotoren. Det handler ofte om spenningsfall. Lange kabler får spenningsfall. Hvis du skal skjøte på kablene til Ecolodet ditt, så bruk dimensjonerte kabler som passer med lengden på kabelen som du legger til. Jeg skal bruke dette til portabelt oppsett, så jeg kommer til å koble inn 2 ca. 1 meter lange ledninger.
som jeg forlenger med for å komme til batteriet. Så vi forlenger på pluss- og minusside. Vi legger til en sikring. Dimensjonert sikring for uttaket er viktig å ha med. Det følger med en 3 ampere sikring. Det holder i massevis for en enhet med så lite strømtrekk som hook reveal. Så skal jeg koble det, sånn at vi kan koble det til et litiumbatteri, sånn at vi får en løsning som funker fint for et portabelt oppsett. Jeg liker veldig godt å bruke disse krympehylsene. De er til å smelte når du har fått krympa dem sammen. De blir vanntette og holder fint til vårt bruk. Anbefales. Sånn, nå har jeg fått krympa på smeltehylsene på både pluss og på minus, så er vi klar for å varme. Jeg varmet begge hylsene så mye at limet tyter ut. Da har jeg fått meg en kobling som fint holder vårt bruk med en del fuktighet utendørs. Jeg liker å ha sikringen nærmest batteriet. Da kommer det opp i esken som jeg bruker til det portable oppsettet mitt. Har du et opplegg under en styrekonsoll for eksempel, som har løsning med en sikring, så kan du selvfølgelig benytte den i stedet for den sikringen som følger med i esken. For at det skal bli en pen montering, så bruker jeg krympestrømpe som jeg trer utenpå begge lederne for at dette her skal se litt ålreit ut. Krympa på ringkabelsko nederst. Det bruker mot batteriet på den portable løsningen jeg har. Så legger jeg på krympehylse på toppen for at det skal bli en holdbar og ikke minst litt pen løsning. Da er ledningen klar, og vi er klare til å sette sammen skjermen og bøylen. Vi setter kaveren inn bak på skjermen. Pass på å sette med streken opp så du får lina dem mot hverandre. Trykker godt inn. Sikringen på plass i sikringsholderen. På skjermen så er det noen hull for skruer til innfelt montering hvis du ønsker å ha den inne i styrekonsollen. Det ligger pyntedetaljer i posen som passer i disse skruehullene, sånn at du får dekket dem til. Da begynner det å nærme seg klart. Jeg bruker et 20 ampere timers litiumbatteri fra Mjøsservice til min portable oppsett, som jeg bruker på bellybåt og kano og leiebåter. 20 ampere timer på et ekkolodd, det holder i flere dager. Det er lavt strømuttak på et strømtrekk på et ekkolodd, så 20 ampere timer det holder i massevis. Det jeg ikke kommer til å vise nå er montering av ekkoloddgiver. Det er et helt eget kapittel som vi må komme tilbake til. Da er vi klare til å starte enheten. Vi snakket innledningsvis om at dette er en innstegsmodell. Det betyr ikke nødvendigvis at det ikke er det du trenger. For de aller fleste som har båt, så er det nettopp dette du trenger. Det er ikke alle som syns at nettverk og store skjermer og moduler og fancy, flotte, dyre ekkoloddgivere er toppen av lykke. Skal du finne fisk? Kunne navigere etter et sjøkart, for eksempel et fra CMAP, så holder dette i lange baner. En artig sak med hook reveal som du ikke har på hook 2 er Genesis Live. Den lar deg logge fiskeplassen din mye mer detaljert enn det du får på et sjøkart. En artig detalj.
Nå er jeg klar til å ta med den ut på vannet. Først så skal teamkompis Erik Grimsøn få lov til å låne en runde og se hva han syns. Det er han som har mest dyptgående kompetanse på ekkolodd av oss. Så kommer jeg til å bruke denne her på portable farkoster, bellybåt, kano, leiebåter gjennom sommeren. Så da ses vi der. Takk for at du så på. Ha det godt.